Denne overvåkningsvideoen viser et fly som mister kontrollen og styrter i Oyster Bay i USA. Kort tid før ulykka rapporterte piloten at han hadde problemer med motoren på flyet, ifølge CBS. Så styrte det. Piloten overlevde heldigvis ulykka og var den eneste ombord i flyet. Han ble raskt fraktet til sykehus og fikk ingen alvorlige skade. Det skriver Camera One.